som må være omfattende og komplisert, men hvor selve energihandelssystemene også et bidrag. Og jeg har gått rundt på standen her og snakket med noen av dere som utgjør bedriftene I klyngen og fått med meg det som så viktig, at dere nå interessert I å gå inn I dette, samarbeide om det dere kan, konkurrere om det dere må, bidra til at dere får utvikling, bidra til nye utdanningsmiljøer. Det trengs I det fylke dere har utgangspunkt I, men det trengs også globalt. Dere har en mulighet til å skape ny næringsvirksomhet, noe som ikke minst, ikke minst nødvendig, og framfor alt dere har muligheter til å posisjonere dere for å ta markedsandeler globalt på et område som helt sikkert vil være I vekst. Vi I Innovasjon Norge, vi gleder oss til å følge med dere I det videre samarbeidet. Dere har jo nå fått noen år på det, men resultatene skal vi ha som år for år fremover. Lykke til! Takk for meg.